takker det siste inntegnede taler, som Mille Johanne Christensen. Vær så god. Dirigenter, kjære landsmøte, lukk øynene og tenk dere at det regner tusenlapper ned fra himmelen. Ikke bare et par lapper, nei, det kommer fler og fler og fler. En surrealistisk tanke for de fleste nasjoner, men for Norges gullalder så er det litt slik pengene bare har rent inn i oljefondet. For oljefondet er litt som en slags bankkonto hvor det stadig settes inn mer penger, og for hvert år de står der så tilføres det renter som skal brukes over statsbudsjettet. Bruken av oljepenger har økt over lengre tid. Og siden vi tok over i regjering så har den faktisk økt veldig, veldig mye. For å sette det litt i perspektiv så har oljepengebruken de siste tre årene økt like mye som de 10 foregående årene til sammen. Men nå er det på tide å si stopp. I år vil saldoen på oljefondet for første gang ikke øke, nei, den vil reduseres. Det betyr mindre penger til generasjonen etter oss og mindre avkastning i fremtiden. Det er viktige ting oljepengene brukes til, som vekstfremmende skattelettelser for eksempel, og kunnskap i skolen. Kanskje er det fornuftig at økningen i arbeidsledighet møtes med en budsjettpolitikk som stimulerer til økt vekst og lavere arbeidsledighet. Men vi må redusere bruken av oljepenger. Velferdsstatens oppgave er ikke å være alt for alle hele tiden. Kjære landsmøte, velferdsstatens oppgave er å være der for alle de som trenger det, når de trenger det. Jeg har en drøm om at fremtidens generasjoner skal oppleve samme velstand som vi har. Og nå er det på tide at flertallet av de tusenlappene som frem til nå har regnet nedover, forblir en stund til i himmelen der de kom fra. Kjære landsmøte, nå er det på tide å si at vi må bruke mindre oljepenger. Takk for meg. Tusen takk. Da har det faktisk kommet en til som har tegnet seg på listen sånn helt i siste sekund her. Og det er en av våre kjære statsråder som har sett en hilsen til meg som jeg skal overbringe landsmøtet. Fordi, jo da, de følger med. Dere kan jo gjette hvem det er. Men det står i hvert fall. Kjære unge Høyre, tusen takk for at dere står på for unges psykiske helse. Det har gitt resultater. Uten deres engasjement hadde det ikke vært mulig å løfte dette så tydelig i regjeringens arbeid. Så forstår jeg at noen mener jeg går for langt i å være opptatt av å ikke bare redusere køene til sykehuset ved å behandle flere, men også ved at færre har behov for hjelp. Jeg gjør det i kjærlighet til dere. For det er dere som er unge i dag som må plukke opp skatteregningen hvis stadig flere blir unødvendig syke av livsstilssykdommer. Jeg bruker ikke forbud eller begrensninger på den enkeltes valgfrihet, bare vennlig dulting. Lykke til med landsmøtet. Beste hilsen fra Bent Høie. Da overlater jeg ordet til deg, Kristoffer. Takk for det. Da er vi ferdig. Sånn, må skru på. Da er vi ferdig med beretningsdebatten, og dirigentbordet takker for en godt gjennomført debatt. Det er ikke innkommet noen endringsforslag til beretningen, og dermed anses den som vedtatt. Vi skal nå over til fullmaktskomiteens beretning, og jeg gir ordet til leder i fullmaktskomiteen.